onsdag så skal kommunestyret ha det siste møtet sitt før sommeren, og da begynner vi klokka 9 på morgenen. Så hvis du vil følge oss på streaminga hjemme fra stua di, eller møte opp på kommunelokalet i Sande, så er du hjertelig velkommen. Og vi har så mye spennende og bra saker på Sakspertet denne gangen, at jeg anbefaler deg å få det med deg. Første saken jeg tenkte å nevne, det årsrapporten, og det regnskapsavslutninga for fjoråret. Kanskje ikke det spennende, men veldig, veldig viktig. Vi har klart å doble det frie fondet vårt på disse årene vi har vært en felles kommune. Det gir oss et handlingsrom. Og i tillegg så har vi nesten 36 millioner kroner som brutta gikk i pluss i fjor. Som gjør at vi kan tillate oss å bruke noen penger på litt viktige investeringer. Blant annet nye sykehussenger, nye sykehjemssenger. Vi skal kjøpe inn litt nye utemøbler, og vi skal lage turvei i Holmestrand sentrum i den nedlagte jernbanetraseen. Så er det en del andre saker som også er veldig, veldig bra på kartet vårt. Blant annet et samarbeid med noe som heter Generasjon M. Det er rett og slett en stiftelse som sammen med kommunen skal ansette 24 ungdommer i Holmestrand kommune. Som skal jobbe på lørdager i alle tre sykehjemmene våre. Det blir en genial møtearena mellom generasjoner, tror jeg. Og en veldig fin arbeidserfaring for ungdommene våre, i tillegg til at det blir livsglede, engasjement og aktivitet inn i sykehjemmene våre på en helt ny måte enn det vi har klart tidligere. Så skal vi omsider lande struktur i helsesektoren, og dette her er en viktig sak. Kommunedirektøren foreslår nå at det skal være basistjenester i alle tre kommunedeler, på alle tre sykehjemmene våre. Og at det skal være noe spesialisering innenfor for eksempel rehabilitering på ett sted. Men i hovedsak så blir tjenestene våre innenfor helsesektoren sånn som du er vant til å ha dem. Og det tror jeg mange setter pris på å få slått fast nå. Så skal vi bevilge litt penger til å sette noen mer solceller på taket på Klokkejordet skole. Det blir bra. Strømmen er dyr fortsatt, så det er smart. Og i tillegg så skal vi bevilge penger til Sande idrettspark. Og vi skal også oppgradere det som er ungdommens eget hus i denne kommunen vår, nemlig det store gule huset sitt uteområde. Alle disse spennende sakene og enda flere ting skal vi behandle på onsdag altså, på kommunelokalet klokka 9. Og du kan følge oss enten ved å møte opp der, eller ved å se på kommune-tv, enten du er hjemme på campingvogna eller på jobben. Jeg håper du kommer til å følge med oss, og så har jeg lyst til å ønske alle sammen en riktig, riktig god sommer.